Så vil jeg si det slik. Jeg vil si at det er noe overraskende. Det er det uttrykket jeg vil bruke. Og jeg mener det. Det er ikke sarkastisk ment. Jeg mener det er noe overraskende. At vi i dag kan si at hos våre politiske motstandere, hos høyrepartiene, hersker det ideologisk fattigdom. Det er ingen ideologisk kraft lenger å observere hos våre politiske motstandere, høyrepartiene. Partiet Høyre har gått markedsliberalismens vei. Jeg mener at tiden er inne til at vi i norsk offentlig politisk debatt skal konstatere, og jeg gjør det i og for seg ikke med utelukkende glede, men jeg sier det. Det går ikke an lenger å si at Høyre er et rent Høyre og verdikonservativt parti. Det er et markedsliberalistisk parti. Og vekten deres, fordi vekten deres nå i all deres argumentasjon og i deres politiske praksis, den er nå at enkeltaktørene i samfunnet skal gis anledning til å maksimere sine gevinster på egen hånd, og hvor de ikke lenger, i alle fall ikke på samme måten, på verdikonservativt grunnlag, ønsker begrensninger i form av velferdsnett og samfunnssolidaritet. For å si det slik, Willoch har tapt kampen om Høyres politiske sjel. Svaret, som jo ofte kommer, og det kommer jo hele tiden, det er skattelettelse, og det er privatisering, som Jens også har snakket så mye om. Og det skjer uansett nesten hvilken som helst, hvilken problemstilling det er som reises. Og det er hvordan, liksom, hvordan de mener at samfunnet skal være organisert. Jens har sagt det, Kristin sa det, men jeg sier det på min måte, og jeg har en begrunnelse. I disse dager, i finanskrisetider, så sier norsk høyreside skattelettelser som løsning. Det vet vi. Men det er bare så helt spesielt at vi hele tiden opplever i det politiske samfunn at de sier det også når pilene peker oppover. Og til og med når de peker bratt oppover, så sier høyresiden mer skattelettelser. De sier det når pilene peker ned, og de sier det når pilene peker opp. Jo, men det er sant. Og da må vi stille spørsmål, og det er retorisk, men det holder vann. Hva er dette for noe? De vil ikke like det i Høyres hus, men jeg sier, det der må jo være også en intellektuell logisk brist. Intellektuelt. At de bruker samme argumenter for alle situasjoner. Det synes jeg er spesielt. Men altså, først og fremst er det uttrykk for, og det mener jeg i høyt alvor, norsk høyreside er preget av det jeg kaller for politisk forvirring.